Dette er Stortinget som er bak meg. Jeg er bakgrunnen på Stortinget. I løpet av mine første 100 dager har jeg fått lov til å utvikle produkter, prøve meg på litt nyskaping og sette mitt preg på stortingsrepresentantene og deres ansattes hverdag. Grunnen til at jeg søkte på denne jobben var vel litt fordi utlysningen var veldig spennende. Det var rom for stor frihet. Du kunne forme og utvikle det du selv hadde lyst til. Og det har jeg innfridd. Og med kollegaer som har vært der i over 30 år, og jeg har vært der i 100 dager, så har jeg litt tid fortsatt på å drive med nyskaping. Det blir spennende. Selv om det er mye som er likt fra dag til dag, så har man også mulighet til å teste og prøve noen nye produkter. Jeg pleier å si at learning by doing wrong er gjerne måten å lære på. Har man en idé, prøver det, og det blir feil, ja vel. Det gjør ingenting, du kan prøve på nytt igjen.